Når jeg holder en presentasjon, så deler jeg alltid presentasjonen på forhånd, slik at de som ser på presentasjonen min, kan ta PowerPointen min ned og bruke den for ettertiden, og ta for eksempel digitale notater basert på den og putte den inn i OneNote. Nå skal jeg vise de to måtene jeg deler presentasjonen min på. Det første jeg må gjøre, det er at jeg må dele presentasjonen fra OneDrive, der jeg lager presentasjonene mine. Og etter det så går jeg opp til høyre, den finnes ofte mange forskjellige steder i Office-verden, men jeg trykker på knappen del. Da får jeg opp denne boksen. Det første jeg må gjøre, jeg må se på hvem som skal kunne få tilgang. Og da trykker jeg personer angitt kan. Når jeg trykker på denne, så velger jeg alle med koblingen som ligger øverst her. En del institusjoner har deaktivert denne funksjonen, slik at man ikke skal kunne dele utenfor institusjonen. Min personlige mening, veldig dumt, men det er det på en måte vanskelig å få gjort noe med hvis man ikke argumenterer godt. Jeg velger alle med tilkoblingen. Og så er spørsmålet, skal de som har denne tilkoblingen kunne gjøre forandringer på presentasjonen min? Jeg tenker nei, og da tar jeg vekk denne haken for tillatt redigering. Så går jeg ned og velger bruk. Nå har jeg muligheten til å skrive inn spesifikke e-postadresser som skal motta dette her. Det skal ikke jeg gjøre. Jeg skal gå nemlig ned her og trykke på kopier. Og igjen trykker jeg på kopier. Nå er det sånn at på utklippstavla mi så har jeg nå denne linken til denne delte versjonen av denne presentasjonen. For å sjekke at den faktisk funker for alle i verden, så går jeg ut i et såkalt inkognito-vindu. Nå er jeg i Chrome, går jeg her, og så velger jeg inkognito-vindu. Det betyr at jeg er logget inn på en datamaskin uten en identitet, så jeg har ikke forhåndstilgang fordi jeg er logget inn i en tjeneste. Så nå limer jeg inn denne lange adressen i inkognito-vindu, og så trykker jeg Enter. Hvis jeg nå får opp denne på skjermen, sånn som dere ser at jeg gjør, så vet jeg at alle har tilgang. Flott, da har jeg kvalitetssikret dette. Da går jeg videre til en tjeneste som heter Bitly. Bit.ly eller bitly.com. Når jeg går inn på denne tjenesten, så har jeg allerede opprettet en konto, bare så det er helt klart. Og nå skal jeg lage en ny kortkobling. Jeg trykker på knappen Create. Går inn i Enter Long URL, URL er altså internettadresse, tar Ctrl V fordi jeg er på en PC, og da lager den denne lange, blir pastet inn på denne måten, og så går jeg helt i bunnen her, og så trykker jeg på Create. Og nå får jeg muligheten til å få en autogenerert link. Jeg mener at det er lurt å prøve å gjøre den litt mer personlig og litt mer forståelig. Så jeg skriver nå inn et ord som er teoretisk mulig for mine tilskuere å huske. Jeg prøver meg med ordet elevaktiv og trykker på save. Og det som skjer nå, det er at den er allerede i bruk av noen andre, så jeg må prøve en gang til med å finne et annet ord. Jeg prøver meg med elevaktiv 22 og trykker på save. Og den var det ingen som hadde brukt tidligere, for hvis noen har brukt denne ordet tidligere, så får ikke du lov til å bruke det. Så nå går jeg opp her og trykker på copy for å kopiere elevaktiv 22, som er kortlenken til denne presentasjonen min. Jeg går nå inn i selve PowerPointen min, og så tar jeg og så limer jeg inn denne lenken. Og nå ble vist den litt på nedsiden her, så jeg må pusse vekk litt, så det blir mer synlig for dere. Det du ser på skjermen nå, bit.ly/elevaktiv22, og så hvis jeg går på slutten her, så trykker jeg på avstandstasten, da blir det en aktiv klikkbar link. Og så tenker jeg dette https://, det trenger vi ikke ha med, det er selvsagt på alle websider. Så jeg flytter bort på denne måten, og nå har jeg en hurtiglenk jeg kan si til de som hører på presentasjonen min. Gå på bit.ly/elevaktiv22, og du finner presentasjonen min. I tillegg til dette her så pleier jeg å bruke en QR-kode. Nå har jeg jo denne lenken på utklippstavla mi, og nå går jeg ut i nettleseren min igjen, og nå går jeg til the-QR-code-generator.com.
Det en tjeneste som hjelper deg å lage QR-koder. Det finnes mange sånne tjenester. Jeg skal nå lage en QR-kode av en internettlenke, altså en URL. Og det jeg gjør da, jeg går inn her og så limer jeg inn denne lenken. Og det jeg gjør videre bort, det at da genereres det automatisk en QR-kode som går til denne spesifikke internettsiden, i dette tilfellet min presentasjon. Så går jeg opp på toppen her og trykker jeg på download. Og så må jeg gi inn et filnavn, deling kaller jeg denne, og så trykker jeg på download. Jeg bruker Chrome nettleser, da kommer den filen nede til venstre, som dere ser på skjermen min nå. Jeg trykker så på dette bildet, og så får jeg opp dette bildet på skjermen min. Nå kan jeg lagre dette bildet hvis jeg vil. Det jeg pleier å gjøre at jeg går oppe på bildet, høyreklikker, velger kopier. Så nå det dette bildet som ligger på utklippstavla mi. Så går jeg over til PowerPointen min igjen, klikker meg inn i PowerPointen og tar Ctrl V for å lime inn. Det ble jo alt for stort, så jeg går i kanten på disse fnottene og skalerer dette bildet. Og så drar jeg det ut til høyre, for her har jeg reservert plass til en QR-kode. Det vil si at brukerne mine, de som ser på presentasjonen, kan bare ta opp for eksempel mobiltelefon, ta bildet med QR-kodeleseren, og så får de opp en versjon av min PowerPoint i en nettleser. Og da kan de bare velge fil, lager en kopi, og så har de presentasjonen min for alltid. For jeg tenker at det veldig praktisk ved ettertiden, i stedet for at de skal prøve å notere alt jeg har på mine PowerPoint, så kan de være helt sikre på at PowerPointen har jeg, og så kan de konsentrere seg om å ta sine egne reflekterte notater om bearbeidelsen av innholdet i mine presentasjoner.